Og den store applausen til Truls der altså. Jeg tilbake på backstagen her på Elisabeth Opsjø I Bodø, og har nå funnet de hotteste chicksene på backstagen, nemlig Marion Ravnastis med plass. Få en applaus for det da. Eller som du Marion sa, du sa gamla og hun nye unge lovende. Yes. Det det nye bandnavnet vårt. Ok, så det kanskje, det kunne kanskje blitt en liten musikalsk duo her. Ja, hun jo så sykt flink. Åh, Astrid. Men du spilte jo nettopp, hvordan var det å spille her I Bodø? Det var sykt artig. Det beste publikum jeg har vært borte. Alle sang jo. Hører dere det, Bodø? Og du, Marion, skal vi spille litt senere. Du har jo holdt på med dette her I sykt mange år. Blir du nervøs, eller driver du bare og chillaxer på backstage her og liksom synes det null stress å spille for tusenvis av mennesker? Nei, jeg blir veldig nervøs. Rett før jeg går på, så blir jeg kjempenervøs. Men når jeg går på scenen, så koser jeg meg. Det bra. Men har du hatt noen ferie? Har du hatt noen ferie I sommer? Nei, jeg har ikke hatt noen ferie. Eller jeg hadde helgen fri da. Da hadde jeg var jeg på Slottsfjell. Så det var min ferie. Så deilig. Og du Astrid, innimellom all spilling, blir det noen ferie på deg? Litt. Jeg har vært et par dager hjem av og til. Så ja. Å, det så hyggelig å høre at popstjernen sånn et par dager hjem de også, liksom. Men, jenter, vi jo her I Bodø. Og nå har vi ordnet en liten greie til dere. For jeg tenkte... Dere skal få lov til å være VG-lista topp 20s lokale matanmeldere. Okay. Så her har vi ordnet opp noen lokale delikatesser her fra Bodø by. Og vi har da altså, vi har valskinke, vi har oksetunge og vi har tørrfisk. Og jeg synes vi skal få, ta en liten runde på smakingen her. Vi trenger en gaffel til. Så, det to gaffler her? Ja, det bra du følger med, Astrid. Jeg synes du skal få lov til å ta og smake litt på disse delikatessene og anmelde på vegne av VG-lista topp 20. Vil vi starte med tørrfisken, kanskje? Dere ser litt nervøse ut, men Marion, nå nikker du... Jeg har jo begge foreldrene mine nordnorsk, så jeg vokser på deg. Dette Marion Ravn snacks på lørdagskvelden? Ja, men tørrfisk har jeg hatt for veldig godt som snacks. Astrid, ta en bit av den oksetunga. Det var dem du gruet deg til, var det ikke det? Det var det du gledet deg til? Ja. La oss ta... Den ljuger, det egentlig okseballet. Ja, det stemmer det. Den bodøske delikatessen okseballet. Ta den med fingeren nå, det lov. Nå river hun av. Det var en veldig liten flik. Ta hele Astrid Smørplass. Nå jafser Astrid Smørplass oksetunge... Bare spis noe, Marion. Hva dommen? Hva synes du om det her, Astrid? Terningkast 6. Terningkast 6? Det var jo rimelig bra. Og til slutt så må vi jo bare kaste oss over denne valskinken, Marion. Ja. Det var en bitteliten bit. Forsyn deg nå. Hva synes du om Bodøs valskinke? Det var kjempegodt. Så bra. Mm. Alt I alt. Hva gir vi dette måltidet her? Disse delikatessene? Terningkast 6. Terningkast 6. Fantastisk. Tusen takk. En applaus til våre matanmeldere her på backstagen. Og Bodø, har du det fint? Vi skal til en artist som så definitivt har det artistlivet inn I blodet. For dette her har hun drevet med 2/3 av livet sitt. Først som barnestjerne her I Norge, deretter som internasjonal popprinsesse I M2M. Og nå har hun kommet med et nytt soloalbum for bare noen måneder siden. Jeg synes vi skal gi en varm applaus til Marion Ravn! Går det bra, Bode? You take me
driving.